Hallo folkens, og velkommen tilbake til nok en episode av Gudhjulet. Vi er nærmere bestemt på episode nummer 8, og dere lurer sikkert på hva er det Randulle driver og gjør nå. Vel, han har på seg en Honolulu Hawaii-t-skjorte-greie. Det er fordi jeg skal på ferie til Hawaii. Nei, det er en sein april snart, det skal jeg dessverre ikke. Så innvendig så gråter jeg, vi gjerne til Hawaii, men jeg skal ikke det. Det er i anledning en annen begivenhet, så jeg fikk låne den her av en kamerat for å se om den passer. Så hvordan tester man ut en Hawaii-genser best? Vel, det er å spille inn en Gudhjulet-episode, nettopp det. Videre har vi jo manbønnen på, så den må jo være med på en sånn episode, hvis ikke så er du ikke ekte surferboy. Så den sitter som et skudd nå, jeg begynner å bli greit fornøyd med den, den kommer seg, men forhåpentligvis kan den være enda bedre innen måneds tid. Så folkens, dere klina til like-knappen med 1000 likes i forrige episode, hjertelig takk for det, og hvis vi holder det gående, så kommer det en ny episode på fredag. Jeg vet at dere digger serien, jeg elsker å spille den inn, så da er det vinn-vinn-situasjon. Videre så har jeg en stor kunngjøring, fordi oppå skjermen akkurat nå så ser dere Randulle-butikken, og det er noe annerledes med Randulle-butikken, fordi til min høyre så kan dere se den helt nye Gudhjulet-kolleksjonen. Det er to hettegensere, to ulike, en med sånn kontraster, en annen som er plain grå. Så er det to t-skjorter, en for barn og en for voksne. Hettegenserne er da ikke barnestørrelse, men hvis du tar den minste størrelsen, så blir det en god romslig, og jeg tror alle kan trives i den. Akkurat nøyaktig samme priser som på Mission Martin-klærne, så gå ut, løp og kjøp, spør foreldre, det er viktig, men jeg tror at dere kan digge den nye kolleksjonen. Jeg digger den i hvert fall, det ser utrolig fett ut. Jeg kommer da også til å si ifra hvis det blir rabattkoder og sånt, men per nå så er det ikke det, så det er prisen som står her, og så husk å bestille med kamerater hvis du har lyst til å bestille. Da blir det billigere for alle, i og med at dere tar frakten under ett. Vi beveger oss videre, folkens, og her har vi Gudhjulet. Det helt nye designet på Gudhjulet. Det er ikke så veldig store kontraster fra det til det oppgraderingshjulet, men uansett, vi er her. Vi har da spilt med både David Silva som Gud, og også El Sharawi i forrige divisjon. Forhåpentligvis kan vi få noe bra nå. Jeg har veldig lyst på en BPL-spiller, sånn at vi kan fortsette den gode trenden som vi har med alle spillerne for før. Så da tar vi 3, 2, 1, og vi er i gang. Vi er i gang, forhåpentligvis en BPL-spiller. Vær så snill, vær så snill, vær så snill. Vi får Edison Cavani, som er ikke så veldig beleilig. Da er vi her, prøver å lete etter en med greie mengde kontrakter. Jeg tror den her er grei, 21 kontrakter på han. Vi signerer han for 1200. Det er veldig billig. Jeg har hatt lyst til å prøve Cavani lenge, men jeg har ikke fått litt tid til å gjøre det. Men nå er jeg i hvert fall det, så forhåpentligvis kan han prestere bra for klubben. Nå beveger oss videre til oppgraderingshjulet. Forhåpentligvis kan vi få noe League A-relatert. Vi har da vært i League A to ganger, med både El Sharawi og nå Cavani. Veldig spent på hvordan denne gunnen kommer til å funke. Men uansett, vi tar og spinner hjulet. Forhåpentligvis kan det gå bra. Du lurer kanskje på hvorfor jeg spinner oppgraderingshjulet nå. Vel, det er en simpel grunn på det, og det er fordi da blir alt mye lettere å redigere. Da tar vi bare kickerspakka etterpå, og så til slutt så tar vi foothead-spillerne. Så hva gjør vi, folkens? Vi tar og trykker på et spin om 3, 2, 1. Vi er i gang. Forhåpentligvis kan vi få noe bra. Vær så snill, kjære oppgraderingshjul. Vi får lovlig bruk av freepacks. Det er fantastisk. Den kommer så beleilig. Nå kan vi endelig bruke alle spillerne vi fikk i freepacks. Forhåpentligvis har vi masse League A-spillere der. Ok, et helt nytt lag her. Da tar vi sånn, putter spesifikasjonene på League A. Har vi mange spillere her? Vi har da en del. Cavani, vi har Verratti, vi har El Sharawi, han fortsetter. Vi har Fekir, han har vært en lojal tjener. Vi har også Fletcher, som vi fikk i pakke i forrige episode. Vi har Raggi som kommer inn, vi har Basa, han er den første fra freepacksa. Vi har Enrique, og så har vi Diaby. Det er neste startelver, forhåpentligvis kan vi få laget noe bra ut av det her. Ok, slik ser laget så langt. Jeg vil videre bruke andre ligaer. Jeg tror det er mulig hvis vi tar bare en link til Diaby og han full kjemi, og videre kan vi bare bygge på. Ok, per nå så er dette et fullt kaos. Vi er nødt til å få en league og keeper, og vi er nødt til å få en høyrebekk, fordi vi spiller for øyeblikket med Kondogbia på høyrebekk. Fremdeles Tola Lan som midstopper, gjorde ikke så halvgærent, men Fabianski, jeg er livredd for han uten noe kjemi. Da er vi i gang, folkens. Forhåpentligvis er motstanderen litt svak. Ja da, han har jo Klaas-Jan Huntelaar og et par svake spillere, men stort sett så er det veldig gode etablerte og OP spillere, vil jeg si. Come on, lads. Nå får vi se om guden kan innfri i Edison Cavani. Chipper den over der, ja. Vakkert. Oi, hvordan får han med seg den? Fekir, han dribler og dribler og dribler og sender den igjennom til Abu Diaby. Abu Diaby, kan du score? Det kan du så absolutt, for en start. Det er litt av start. Abu Diaby, den skadede spilleren som aldri har fått det til helt i Arsenal. Jeg liker å se at han får det til her. Fekir får med seg ballen på mirakuløst vis og får en avslutning. Ok, Abu, skal du score to mål da? Det hadde vært slemt gjort, men det ser ut til at du faktisk får det til. Det ser ut til at du faktisk får det til. Abu Diaby, din skitte, skittende fransk mann. Det der er nesten ikke lov. Det sa pang, pang, og der er vi ofte i en liksom knakende god start i Division 7. Foran man dette er. Og den er dritstygg. Ok, greit, skårer ragequit her. Det burde du, fordi den der kommer du til å få rødt kort på nettopp. Vet du hva, folkens? Etter en sånn kamp så kan vi ikke gjøre noe annet enn å gå inn i en ny kamp. Vi kan ikke avslutte på en så lett første kamp. Neste lag, nok en Tetti. Tetti har kommet stadig vekk i denne serien, og det er et par veldig solide sølvspillere, og jeg merker at nervene begynner å komme litt når jeg ser det laget her. Hæ? Hva skjedde? Hæ? La meg se da, var det skjedd?
Kjælmål? Ok, greit, jeg skjønner ikke hva som skjedde, men uansett, vi går igjennom med Fekir. Fekir dribler, legger den opp til Abu Dhabi. Abu Dhabi skårer for tredje gang i denne episoden. For en gud han karen er her. Ok, da fikk vi straffa ganske fort. Jeg skjønte ikke hva som skjedde på det forrige målet, men det her, det var vakkert. Abu Dhabi er rett og slett en magiker på midtbanen. Litt sånn som følger inn i hvert fall BPL-laget, men det her er jo fantastisk. Strålende, strålende, strålende. Da er det bare å gønne på, da er det bare å gønne på. Bra, herlig Fekir. Du dribler den på Røvi, og så sender vi den videre til Verratti. Han går videre. Fantastisk, sender igjennom Fekir. Der må det være 2-0. Eller 2-1, eller hva enn man skal kalle det. Det er 2-1. Spillet er strålende, og nok en gang går vi opp i ledelsen. Det der er fantastisk. Verratti er arkitekten sammen med Fekir. Han spilte en god jobb i forarbeidet han også, men han avslutter også angrepet. Kom igjen nå da, kom igjen nå da, kom igjen nå da. Sender igjennom Fekir. Her kommer Fekir igjennom. Han dribler. Han legger den opp til ingen andre enn Cavani. Og Cavani, da han ender ikke den din. Hvorfor? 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 Hvorfor alltid Agbonlahor? Åh, det er så dritt. Åh, Agbonlahor, han skårer bare møkkamål, han. Agbonla møkkamål. Nå skal jeg faktisk begynne å kalle den Agbonla møkkamål, fordi han skårer bare dritt. Ok, den tar vi rolig. Nå demper vi den. Fantastisk demping, Verratti. Det skal du ha. Vi legger den videre innover mot Fekir. Fekir tar ballen med seg. Nå skal vi bare føre på. Nå skal vi bare gønne på. Kom igjen da. Kom igjen da. Gønne på. Det der er å gønne på. Det der er å gønne på. Fantastisk. Jeg har egentlig lyst til å skisjen, men da dropper vi det. Kan ikke si jeg hater det spillet der, ass. Det er Fekir. Så bare herjer, går innover og delger den opp i venstre krøs. Deilig, folkens. Der sitter seieren. Den der satt langt inne. Fordi Agbonlahor kom gjentatt. Unnskyld, Agbonla drittmål kom gjentatte ganger. Og rett og slett ødela festen. Så det får vi prøve å unngå i neste kamp. Forhåpentligvis møter vi aldri på Agbonlahor igjen. Og vi lever lykkelig av våre dager. Ok, folkens, jeg har vurdert. Skal jeg endre noe på det laget her? Jeg tenker kanskje å få litt mer kjemi på Fabianski. Men så igjen så har jeg trua på både kickers og foothead at vi kommer til å få noe bra. Så her er jeg, større versjon. Denne pakken skal bli åpna. Forhåpentligvis er det en fransk keeper inni her. Hvem fransk kan vi få? Hugo Lloris blant annet, han tror jeg er mulig å få. Så folkens, vi tar og åpner Kickers. Sjekk linken i beskrivelsen for å signere opp et medlemskap. Meget billig penge for meget god valuta. Vi får masse kule pakker. Forhåpentligvis får vi noe bra i denne pakken. Spenningen bygger seg opp. Jeg har nå åpnet pakken. Jeg skal bare se om det er riktig vei. Det er riktig vei. Vi gjør sånn og begynner å stokke. Forhåpentligvis får vi noe bra, folkens. En Hugo Lloris hadde bare vært fantastisk. En legendekeeper hadde vært veldig ideelt, men så igjen så har jeg ikke penger til det. En er noe bra. Vi får Jackson Martinez. For en spiller det er. Han sugde i Mission Martin, og da mener jeg sugde. Han klarte ikke å score mål. Teoretisk sett skal han være god på FIFA, i og med at han er sterk, han er ganske rask, og han kan også avslutte på hodet. Men nei da, han skåret ett mål i Mission Martin. Ett mål, og jeg endte opp med å selge han ganske tidlig. Så la oss sjekke videre. Videre var det noen andre vi kunne fått. Vi kunne fått Leighton Baines. Det hadde jo vært helt ok. Vi trenger noen venstrebekker. Videre kunne vi fått Per Siljan Kjellbred nok en gang. Han har jeg fått før i denne serien. Vi beveger oss videre til, hvem er denne karen? Han har jeg aldri sett før. Markus Rosenberg, ja, han spiller i Malmö. Det er antageligvis en av de Swedish Star-korta. Og så har vi, åh, nytt kort, Arjen Robben. Yes, han trenger jeg, han trenger jeg. Det er nydelig, da får vi enda en platinum. Jeg tror faktisk det er en spiller til her, og det er, åh, ba. Se på det her, se på det her. Begge to fra Bayern München. To stjerner. Dessverre har jeg allerede Neuer, men Robben han kommer veldig godt med i samlingen. Jeg tror nesten jeg har alle diamond-kortene nå. Det er noen jeg mangler, men ellers så har jeg ganske mange, ass. Så hvem var den utvalgte igjen? Den utvalgte var Jackson Martinez. Han skal bli interessant å få putta inn i det laget her. Her har vi en med Deadeye. Vi kommer til å plukke han opp. Han kommer til å være for det meste på benken. Kanskje sånn superinnbytter. Jeg har liksom fremdeles ganske mye med i baktankene hvor dårlig han her var i Mish Martin. Av den grunn kommer jeg til å gi Martinez en ny sjanse. Blanke ark, kompis. Du er velkommen i klubben. Da, mine kjære gutter og gutter, går vi inn i siste kamp, og den er fullt med mange gode spillere. Vi har Benzema og Slimani på topp. Ikke så mye hurtighet, men uten tvil bra avslutningsferdigheter. Litt non-rares, litt sånn lavt rated gold, så jeg tror det er mulig å slå. Oi, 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 han gir fra seg ballen veldig lett. Cavani, det her er din sjanse. Den må sitte. Nei, det gjør den ikke. Nei, det gjør den så absolutt ikke. Fantastico, fantastico. Legger den inn til Cavani, og nå får du sjansen til å redeeme deg selv, og det gjør det på spektakulært vis. Fantastisk. Litt smålegge her, men det er ikke mye grunnet min connection, det er grunnet hans, fordi jeg har hatt fint opp til dette punktet. Og nå snurrer den voldsomt her. Muligens vi har en rage quit allerede. Det ville vært veldig, veldig, veldig beklagelig. Men så igjen, så er jeg boss. Så det er det der sånn som skjer når du spiller mot Randulli. Jeg beklager. Vi fikk da to rage quits i løpet av under 10 minutter på begge, så jeg beklager for at det ikke kommer flere kamper nå, men nå har vi spilt 3 kamper. Jeg synes det er nok. Vi beveger oss videre til den aller siste spalten, som er at vi skal få en ny spiller fra Footed. Men meget gledelig at Cavani endelig får sprengt opp målkontoen sin, fordi det har vært et par kamper der han ikke har prestert i det hele tatt. Her er status, 9 poeng på 3 kamper, full kontroll så langt. Forhåpentligvis kan vi holde det til gående og vinne ligaen ubeseiret. Det hadde jeg satt veldig stor pris på. Med det er vi inne på Footed, og vi skal da åpne nok en pakke. Som dere kan se her, så er
var denne pakken uaktuell. Det var den som bare kommer direkte opp mens jeg der. Vi skal da refreshe og plukke ut den som høyest rated av gjengen. Hvis jeg da, som i forrige episode, får liksom flere som for eksempel 80 rated, så kan jeg da velge mellom de. Mest ønskelig så har jeg veldig lyst på en fransk ligakeeper, som for eksempel Mandanda eller Ruffier eller noen i den duren. Trapp hadde også funket for all del, men la oss bare trykke på refresh. Se hvem vi får. Jeg kommer til å lukke øynene mine nå. Nå vet jeg at de på vei opp. Jeg kommer til å vente til de ferdige. Og 3, 2, 1. Der vi klare. Ok, det her ikke bra i det hele tatt. Vi får det gamle kortet til Dybala. Det gamle kortet. Vi kunne fått Dybala. Videre så har vi en inform her. Shane Long, ikke så veldig aktuell i og med at vi har et League A-lag. Men så har vi da Miroslav Klose og Fonte som de to høyeste rated spillerne. Klose tror jeg rett og slett ikke kommer til å få så mye utnytt av, da jeg ikke har så mye Serie A-gående. Men jeg har da BPL-gående, så hvorfor ikke legge til nok en spiller? Nå er det også en midtstopper, så hvorfor ikke bare legge til han? Jeg tror også det upgrade versjonen. Ok, her har vi et par Fonter. Jeg tar den med mest kontrakter. Her har vi en veldig god en. 5 kontrakter igjen på han. 800 coins, det sier vi ja takk til. Ok, folkens, jeg girer på litt orden her. Hvis vi gjør sånn, hvis vi gjør sånn, hvis vi gjør sånn, og hvis vi gjør sånn, så har vi bare dette laget igjen. Av ren nysgjerrighet har jeg rett og slett lyst til å ta og lage et ved hjelp av Squad Builder, og det skal hete BPL. Her kommer Bårdla BPL-spillere. Jeg har lyst til å fylle opp hele laget for å se hvor mange jeg har. La oss trykke på Build Squad om 3, 2, 1. Hvor mange har jeg? Jeg har garantert en startelver og benk. Ok, da har vi disse. Vi har Bolassi, fikk han i en free pack. Vi har også Rondon, fikk han i en free pack. Vi har en injured Wardy, men utenom det så mangler vi en venstrebekk. Det litt trist. Ok, så vi har da et fullt BPL-lag. Jeg har valgt å putte dette laget som vi bruker nå da på benken. Videre så har vi Kevin De Bruyne som den offensive her. Vi har David Silva som superinnbytter. Vi har Wardy, vi har Pedro, vi har Walcott, vi har veldig mange gode spillere. Så forhåpentligvis kan vi få en gud som kommer fra BPL i neste divisjon. Som dere kan se så har laget helt dødt også. 58 fitness på Fekir. Jeg skjønner ikke hvordan jeg har latt han gå så lenge. Uansett, da går vi inn på Apply Squad Training Fitness Item ting og gir det til gjengen. Selv med det så har det ikke full fitness. Det sier sitt. Men folkens, vi har med det et veldig solid lag. Veldig solid benk. Vi har da Martinez og Silva som superinnbyttere. Vi har også BPL ved siden av det. Videre så trenger vi en ny keeper i neste episode. Forhåpentligvis kan vi få til det. Og nok en gang, tusen hjertelig takk for dere støtte på denne serien her. Jeg kan ikke takke dere nok. Jeg kommer til å kose meg på ferien min, Hawaii. Selv om at jeg ikke skal dit. Den joken der bare begynner å såre meg mer og mer. Jeg skal ikke til Hawaii, Ranulle. Du skal ikke dit. Men ja, uansett, del videoen rundt. Gi den til venner og familie. Anbefal kanalen. Det ville betydd så mye for meg. Og utenom det, så abonner hvis du ny. Jeg elsker dere alle. Hashtag legender. Dere er alle legender. Vi snakkes i neste episode. Adios.